tydeligvis så skal det være klær på dette eventet som er laget av appelsinskall, ananaskall og noe sånn alger. Er du gira, eller? Jeg gleder meg skikkelig. Faen, jeg blir så irritert. Klarer ikke lukkeskap. I dag er seriøst en helt nydelig dag. Det varmer og det er så godt og deilig, og jeg blir så godt humør. I dag er da siste episode av denne lille serien. Det har vært helt sjukt spennende å filme og være med på denne lille reisen sammen med Radical Broccoli. Og jeg sitter og er så mye mer positivt innstilt til alt dette her, og jeg har lyst til å engasjere meg mer, nettopp fordi jeg har fått mye skryt. Herregud, du er alt bra. Har du juksa? Jeg håper virkelig flere er med på det, at vi skal ikke halshugge hverandre bare fordi man ikke går all in da, men man gjør kanskje mer enn man er klar over, og det i seg selv er bare kjempeflott. Vi skal ha en liten Q&A i dag. Jeg spurte på Instagram om dere hadde noen miljørelaterte spørsmål. Åh, det har jo kommet så mye spørsmål, det gjorde meg glad. Mange, mange fine spørsmål, så nå skal jeg ned og hente begge to, og så skal vi sette oss ned og kanskje svare på litt juicy questions. Hallo! Blitt kjent her da. Ja, ja. Blir ikke det bra? Det funker. Ja. Jeg tenker kanskje vi starter med elefanten i rommet. Ja. Og noe vi egentlig ble enige om at er fint å starte med. Mm. Og det er: hvorfor samarbeider dere med H&M etter alt som har stått i media? Ja. Ja. Hvem vil starte? Nei, jeg kan starte. For jeg har jo boykottet egentlig alt fast fashion det siste året. Hvor jeg har lært mer om klær og prøvd å unngå å kjøpe det. For jeg har liksom ikke visst noe om hvordan det blir produsert. Jeg har bare hørt alt det dårlige. Alt det negative, ja. Ja, og så inviterte H&M oss litt inn da. For de ville at vi skulle høre hva de gjør. Og la oss få lov til å stille de kritiske spørsmålene. Og da lærte vi litt mer. Vi stiller spørsmål med det de gjør. Men jeg heier også på at de... Det positive de også gjør. Ja, ja. De har liksom lyst. Mm. De er en av de fast... hva heter det? Holdt på å si fast food. De er en av de fast food-shoppene. Bedriftene som viser at de vil da. Mm, ja. Og det er så viktig å snakke om det, bare åpne om det og liksom løfte det frem. Ja, det er virkelig det jeg har fått inntrykk av. Den har jo fått vite både positive og negative ting, spesielt den siste uka nå. Vi har vært både med dere og fått høre litt, og vi har snakket mye om det her. Ja. Og jeg tror egentlig vi er ganske enige, ikke minst det at de valgte å ha med dere to. Synes jeg er, jo, men det synes jeg virkelig skal løftes opp og frem da. Ja. At dere får lov til å stille de kritiske spørsmålene, dere får lov å si at dere ikke engang bruker H&M-klær eller kjøper klær derfra. Jeg synes det er positivt da, er at H&M har gått fra å være litt sånn hemmelighetsfylt i forhold til hva de gjør, hva de ikke gjør, altså alt fra lønningene til arbeiderne, til hva slags materialer de bruker og hva som skjer med klærne, til å være veldig åpne om det. Og det opplevde vi sist, da hadde vi jo spørsmålsrunde hvor hensynsverdet svarte på hvert eneste spørsmål. Alle kommentarer, alt. Ja. For all del, jeg synes det er fint at det her har kommet i media, og at det er H&M, er det ble på en måte bare det ble H&M. Ja, fordi de er svære. Ja, og jeg tror det vi må huske på da, at det er alle andre også. Mm. Hva er deres favoritt miljøtiltak? Sikkert et spørsmål dere får mye. Men alltid like godt svar da. Ja, det jeg synes er enklest da, for meg, det er faktisk å spise, ikke spise kjøtt eller meieriprodukter. Mm. Det er liksom det er det jeg liker å spise. Mm. Men tenk, for noen er det det aller vanskeligste. Ja, det er det. Å se for det her, at man ikke kan liksom ha. Det er sånn, man kan spise. Ikke spise det. Men for å være helt ærlig, det er en ny verden. Jeg tror man lærer seg å like mer. Mat, ja. Det har jo ikke jeg snakket om egentlig, fordi jeg føler man ofte skal sette seg i bås, og ikke minst at det er trendy å si at man er det ene eller det andre. Men jeg spiser jo kanskje halvt om halvt ganske mye vegetar. Og ja. Vi fant jo vegetar. Ja, ja, ja. Vegansk melk. Ja, det er faktisk en ting. Jeg drikker bare sojamelk og havremelk. Og, ja. Så kul. Bare fordi jeg synes det er godt, så jeg har konvertert helt. Hallo. Kikerkørre. Det er det, og det er sojamelk og havremelk. Prøv det i kaffen, fordi jeg begynte fordi jeg synes det var bedre. Ja, det er beste grunnen til å begynne. Ja. Det må være lov å liksom teste litt da, uten å gå over den heller. Det må man bare heie på. Vil du et annet? Ja, jeg har et annet, og det er å handle brukt. Ja, klær, vintage. Ja, vintage, åh ja. Det tenker jeg ikke på. For det er skikkelig gøy, og jeg hatet det før. Jeg hatet det før jeg brukte det ikke. Jeg fikk helt noe. Det er så mye kult man kan finne, og ingen andre har det. Ja, og det er så gøy. Ok, et dilemma. Ingen plastsugerør, eller ingen engangskopper? For alltid. Mm. Jeg tror...
ingen plastsugerør på meg. Ja, jeg føler det som at det er det jeg har minst bruk for. Jeg liker ikke pappsugerør, det kan jeg virkelig ikke fordra. Fordi de smuler litt. Ja, ja, fordi hvis du skulle sagt nei til plastkopper, var det ikke det? Mm. Så kan du jo virkelig ikke. Da må du alltid ha med deg kopp selv. Men jeg har hørt at sugerør er noe av det de finner mest på sånn strender i ring og sånn. Og da får jeg alltid sånn, herregud, tenk om en kjimpa da, den svelget til sugerør her. Det er jo faktisk sånn bartendertriks, at de putter alltid to sugerør i drinken din, fordi da drikker man fortere. Oi! Dropp sugerøret! Ja! Styrte drinken! Jeg vil ha kopp resten av livet. Ja, jeg tror kopp på meg også. Ja. Da er vi enige da. Masse bra spørsmål da, herregud. Ja, masse fine spørsmål. Et ord som har kommet veldig mye opp i media det siste. Fast fashion, hva betyr det? Ja, og det er bra spørsmål. Det er veldig bra, for det visste ikke jeg bare for noen uker siden. Nei, det er jo liksom en betegnelse på en klesindustri hvor ting produseres veldig ofte. Ja. Veldig mange kolleksjoner per år, for eksempel. Som også betyr at ikke alle klærne kan bli solgt hver gang, da. Så det hives inn i butikken, og så er det ut. Ja, fordi det er inn, og så ut. Og så er det en ny trend hver gang. Trendbasert, da. Veldig trendbasert. Ja. Det var det vi snakket med henne som er sånn sist. Da ble det at kan en fast fashion kleskjede noen gang bli bærekraftig. Hva var svaret deres der? Nei, de sier jo at det er kan de bli, rett og slett fordi nå skal de over til mer bærekraftige materialer, resirkulerte materialer. Ja, de sa vel det på ventet. Ja. At de skulle bli 100% bærekraftige innen 2030. Ja. Det de vil er å gjøre det enkelt for alle å velge bærekraftig, velge billige klær, men som også er bedre for miljøet da. Ja. Det er jo veldig bra, fordi folk handler der uansett enn i dag. Jeg tror det er det som virkelig kommer til å forandre ting da, sånn i fremtiden, er når du gjør ubevisste, miljøbevisste valg. Det er egentlig fint, fordi vi har snakket veldig mye om bærekraft og bærekraftige materialer, så er det en som spør hva betyr bærekraftige materialer. Blant annet materialer som er naturlige. Som kan brytes ned. Så du har jo for eksempel polyester, det er ikke et bærekraftig materiale. Ja, det har jeg hørt en del om nå denne uka her. Men det her er nesten garantert plast. Er det plast? Polyester. Var den laget av polyester også? Ja. 70% polyester. Og så er det resirkulerte materialer, da. Ja, det er også en ny ting. Så hvis du finner noe av resirkulert polyester, for eksempel, så er det bedre. Ja, det er sant. For da er det et materiale som har liksom fått et nytt liv, da. Fra 1 til 10, hvor miljøengasjert føler dere dere? Som før og etter. Ja. Jo, det kan jeg. Fordi når jeg fikk høre om dette her, og at vi skulle gjøre det, og at dere skulle komme hjem til meg og liksom gå gjennom ting og sjekke hvor, ja, egentlig hvor miljøengasjert jeg er, da, så var jeg sånn, shit, jeg eneste jeg gjør, eller det eneste jeg følte jeg gjorde, bare pante flasker. Så jeg følte egentlig ikke at jeg var så veldig engasjert. Det er så mye småting som man ikke tenker på, da. Det er så bra. Så jeg visste ikke at jeg var så engasjert. Det er motiverende å vite at du gjorde mye mer enn du trodde. Veldig. Eksempel, jeg var på butikken i går, skulle kjøpe hakkede tomater. Jeg pleier å ta en, for jeg vant til den, ikke sant, så jeg bare tar den. Så ser jeg ved siden av, så står det økologiske hakkede tomater fra samme merke. Den var 2 kroner dyrere. Og jeg bare, men hallo! Da tar jeg jo det, og da er det ikke sprøyta noe dritt inn i det da. Så tenkte jeg, vet du hva, 2 kroner for ikke få av det drittet inn i kroppen. Det var faktisk veldig gøy. Så da tok jeg, da valgte jeg økologiske hakkede tomater. Nei, jeg vil si jeg er ganske, ganske mye mer motivert og engasjert nå. Bare etter 4 dager sammen med dere. Det er så gøy. Jeg håper jo kanskje man lærte litt med denne serien også. Følgelig gå inn og følg Radical Broccoli. De kommer så mye små fine tips. Hovedsakelig små ting, som dere er flinke på liksom. Hverdagstips. Ja, hverdagstips. Apropos det, så slipper dere også bok nå. Ja! Det er så kult at dere gjør det. Vær så god! Jeg synes det er veldig fint det dere gjør, og så heller løfte opp de små tingene. Jeg vil egentlig bare si tusen takk til dere, for at dere hadde lyst, ikke minst, til å være med på det her. Og har vært så åpne og lært meg så mye. Åh, takk i like måte. Ikke begynne å grine igjen! Jeg har en miljøgave til deg da. Nei! En miljøgave? En pris. Åh! Du har vært så flink. Nei, nå mener jeg jo ikke det. Som du ser, så er det ikke noen plastinnpakning. Ingen plastinnpakning. Nei, er det en sånn kopp? Ja. Nei! Åh, jeg har jo sett, er det ikke du som har det? Jo. Ja, det her merket? Dette trengte jeg jo. Vi snakket jo akkurat om det. Så er det faktisk plastfri tyggis. Nei! Jo, er det plastfri tyggis? Er det sjokolade? Ja. Ah, jeg elsker.
elsker dere. Herregud, så søte dere. Tusen takk. Og takk til dere. Jeg håper dere har kommet dere gjennom hele serien. Synes dere det var gøy, så må du gi en tommel opp. Her kommer de spørsmål under i kommentarfeltet, så skal vi egentlig alle sammen prøve å svare så godt vi kan. Husk å abonner, og trykk på bjella, så var vel det det. Da sier vi bare takk for oss, og ha det, og håper du har hatt en fin dag i dag for en fin dag i morgen, og så ses vi veldig, veldig snart. Ha det! Ha det! Ha det! Jeg rekker ikke frem til kamera. Takk!